Jeg ser på en måte det at KI kan hjelpe elevene på mange måter hvis de klarer å bruke dette som et godt verktøy. Det på en måte, jeg forsøker å si til elevene, du kan stille KI det samme spørsmålet 100 ganger, og den vil ikke på en måte bli hverken sint eller på en måte gi deg dumme svar. Den på en måte trent opp på en måte at du kan gi det fora med så mange spørsmål du vil, og du kan stille på akkurat samme måte, du kan be den gi deg et svar som en 2-åring, og den vil ikke på en måte se på deg rart eller svare deg rart. Så de måtte man lære seg det å stille disse gode spørsmålene. For de har da egentlig en læringspartner tilgjengelig 24/7 for de, der de kan måte få svar på sitt nivå. Og de kan spørre om ting de lurer på, de kan måte få forklart det på mange forskjellige måter. Men det en sånn trening vi må gjøre med elevene, for de ikke vant til den måten å tenke på. De vant til å stille det en gang, og de ofte vant med litt med klasserom der du helst ikke lyst til å stille spørsmål, for det kan være litt sånn flaut og synd, i hvert fall hvis du da tenker du svarer feil, så det. Men på en måte det det som det gode med en språkmodell. Den kan gi deg svaret på mange forskjellige måter. Og du kan svare på akkurat det du lurer på, du kan få det inn på det nivået du. Så jeg tenker, hvis vi klarer å gjøre det, så det et fantastisk verktøy. Da kanskje vi kan ta vekk litt der skille mellom de som har foreldre som måtte veldig behjelpelige med lekser, og de som måtte kanskje ikke har det. For det jo et skille vi ser i norsk skole, med de som måtte få hjelp hjemme, og de som ikke får den hjelpen. Som at en språkmodell da kan gjøre seg. Men det jeg dessverre ser nå, at det de flinkeste elevene som har det mest bevisste forhold til språkmodellene. Det de som måtte kan bruke det som et verktøy, fordi de har kanskje kunnskap som nok til å forstå hva som gode tilbakemeldinger, hva som ikke gode tilbakemeldinger, og ikke ta på en måte alt som den gir deg på en måte som gull. Så jeg litt redd for at det skjer, men at vi nødt til å trene de langt bedre opp til å bruke da KI på en god måte, en pedagogisk måte.